Jørgen Karterud, banens beste. Ja, det var moro det. Det var en deilig seier for oss, og tre viktige poeng. Og du fikk en pangstart etter å ha vært skadet. Kommer du ut og skårer etter 16 sekunder? Ja, det var deilig det at det løsnet litt. Jeg synes vi gjør mye bra i dag, men også mye dårlig som vi må prøve å luke bort nå til tirsdagen. Men alt i alt en grei seier. Tre viktige poeng, og for deg to skåringer og en assist, tre poeng. Ja, ja, det var deilig det, og det er det til å løsne litt, så vi bare prøver å fortsette med det. Og hva må gjøres fremover mot neste kamp nå da? Nei, vi må egentlig bare ta med oss det positive vi gjorde i dag og prøve å luke bort de feilene og bare kjøre på egentlig. Så skal vi prøve å få med oss tre poeng på tirsdagen og torsdag og lørdagen.